Vi skal i gang med koreografioppgaven nå. To og to. Koreografi som dere lager selv. Og det er som veldig parra. Milo, du går med Oscar. Kaja og Elsa. Theo og Siri. Du har den. Flytt deg. Paradise Hotel. Ja. Det er intenst. Sorry, vi ble litt seine. Men jeg vet ikke hva jeg skal skrive. Jo, jeg har tenkt jeg kunne vise deg noe, egentlig. Ja? På telefonen din, mann, jeg fikser det. Hva syns du? Greit. Hvorfor følger du eksen din? Bare greit. Sjekk feeden hennes. Sånn de tre siste bildene, liksom. Og skal irritere livet ut av meg. Hva har han gjort nå, da? Hør da, han hadde med seg dama si på trening i dag, og hun bare satt på mobilen. Hadde jeg hatt dame, så hadde jeg også hatt noen av damaen min på trening. Nei, du må slutte å følge henne. Det er ikke sunt. Hva? Jeg bare ser ikke helt poenget med å begynne med noe helt nytt, når jeg allerede har en koreografi. Kødder du med meg? Er det bare meg allerede varmt her? Ja, hvis den var bedre, så. Selvfølgelig. Bedre? Funker hver jævla gang, mann. Eller hører du på damer i hvert fall, men der er liksom nede i territorium for meg, så jeg har ikke peiling, ass. Ja, altså, det var jo basic. Hvis den er så jævlig lett, gjør den, da. Det var bra avslutning, ass. Ja, men jeg synes det virka fett å smelte de sammen med. Det var feil. Bare la meg kjøre igjennom, da. Du driver og kødder rundt med en two-step. Du kunne gjort absolutt hva du ville, liksom. For a living. Hva ville det vært? Turné, ass. Bare turné? Hvem som helst, egentlig. Ok, hva gjør du nå, da? Danser som deg. Jeg danser jo ikke sånn. Jo. Hva er det nå? Nei, det er ingenting. Ok. Ses, da. Ja. Se på gutten som ikke kommer tidsnok til timen en gang, da. Ja, hva er din drøm, da? Shit, ass, jeg vet egentlig ikke helt. Jeg har i hvert fall en dans, da. Jo, jo. Stolt av den. Hallo, slapp av. Han har jobbet med den lenge. Det er til en audition. Ja, takk. Hvilken audition? Flow. Hei, har du lyst til å henge litt eller noe? Jeg har lagt meg, egentlig. Ah, okay. Ses i morgen. Greit. Nå på. Da er det Oscar og Milo. Greit at jeg ligger her. Skal vi endre på koreografien? Nei, jeg bare suger i dag. Du suger jo ikke, da. Ditt verste er fortsatt bedre enn mitt beste, ikke sant? Fisker du etter komplimenter nå? Hvor skal du? Hjem. Du klarer å snu om på alt, ass. Imponerende saker, faktisk. Nei. Milo. Hvor skal du? Jeg skal ikke være med til Oslo. Ok, hvorfor det? Hvorfor bryr du deg, egentlig? Hele dansen er tricky, men jeg fikk det veien, altså. Jeg er kjempefornøyd. Hei! Du bryr meg om deg, da. Hei! Hvordan gikk det? Det gikk jævlig bra, faktisk. Åh, så bra! Nå er jeg sammen med Lise, da. Jeg har noen ideer vi heller kan teste ut, liksom. Ja, ok. Kjør. Kan du ikke snakke sånn jeg kommer tilbake fra Oslo? Jeg må ikke tåle.